Yes. Du er klar? Ja. Du har trent? Ja. Så skal du følge Barbara hjem for første gang. Rett hjem. Ja. Det viktigste var? Jeg skal være ærlig og høflig og galant. Høflig og galant. Og så skal jeg ikke gå fortere enn henne, nei, for det ser dumt ut. Og du skal ikke gå lenger til porten. Nei, ikke i kveld. Nei. Kanskje senere. Det får vi se. Nå kommer hun. Lykke til. Hallo! Der var det jo. Ja. Ja. Gå litt nærmere, Degel. Ja. Skal vi se. Ja. Kanskje du skal gå først, siden du er dame, da? Egil, det er ikke noe fjelltur. Du skal gå på siden av henne. Ja, hvilken side da? Ikke. Det var dum. Unnskyld. Ja. Ja. Kanskje jeg skal ta veska di hvis den er tom, så... Nei, det er bare håndveska min. Den klarer jeg fint. Selv. Bare håndveska. Klarer du fint. Konsentrer deg, Egil. Skal jeg ta armen rundt henne? Eller skal jeg ta stikke hendene kan, og holde hånd? Du holder din. Du tilbyr henne armen din. Holder din. By henne armen din. Ja. Ja, hei. Har du lyst til å holde armen min? Hvis du er dårlig til bein, ser du sånn. Ja, bra, Egil. Åh, det er godt å gå litt. Så, sånn, vi setter oss litt. Underlag. Nei, ikke for min del. Jeg er ikke sliten i det hele tatt. Ja, men. Egil, sett deg ned sammen med henne. Ja. Er du ledig her, eller er det reservert gamle uføre? Jeg synes det er kaldt, jeg. Hva er sjansen, Egil? Sier du det? Akkurat passe varm. Jeg har sånn jakke med sånn innmari godt ullfor. Ja, men da tilby henne jakka di. Ja. Fryser du så mye at du må ha jakka mi, tror du? Nei, da blir det jo kaldt for deg, så det er jo ikke meningen det. Ja. Ja, det er sant. Tusen takk, Egil. Bra, Egil. Og kjempesnilt. Skal vi sitte her lenge nå, eller? Ikke noe vondt i beina å reise på. Greit å gå. Har du god sko, eller? Ja, da blir det fint. Ja. Egil, du kan legge armen forsiktig over henne. Gjør det? Ja, legg den forsiktig ned på skulderen. Legg den ned på skulderen hennes. Sånn. Var det bra? Hei, du! Ja. Hei, sånn. Her ser vi vist. Jette koselig. Hvem er det der? Nei, det vet jeg ikke. Det er sikkert bare en gammel kamerat henne. Nei, bare det så ganske så hyggelig ut, det der. Ja, men Egil. Du må ikke bli sur. Nei, det er ikke sant. Nei, du må ikke bli sjalu. Du må bli overrasket. Du må ikke stå bak her og surmule. Egil, det ser veldig dumt ut. Gå tilbake igjen og si hei. Du må hilse. Nei, jeg går ikke tilbake. Egil, nå gjør du som jeg sier. Gå bort og si hei. Du må hilse på ham. Det ser dumt ut. Sier du navnet ditt? Du svømmer ennå, eller? Kjempelig, ja. Jeg svømmer og alt er bra. Egil. Ja, Thomas. Bra, Egil. Gleden er på din tid, Egil. Sikkert. Delta i samtalen. Frank og de, har du sett noen til det? Delta i samtalen. Ja, da. Ja, du har kontakt og alt der. I og for seg. Men du, ja, vi kanskje snakkes en annen gang. Hils hjem og til alle de andre. Ja. Gjør det. Kan du ikke ringe, da? Jo, ja. Eller la være. Kjempe hyggelig. Ja. Det var koselig. Dere snakket som dere var på talefot i hvert fall. Hvem var det? Ja, det er Thomas. Kjempegod venn av meg. Han er bare så hyggelig å snakke med. Ja, sikkert. Vi kan snakke om absolutt alt. Absolutt alt, ja. Ja. Er du homo? Se øverst der i det vinduet der, bor jeg, med de hvite tyrgardinene. Der vil jeg også være. Egil, nå tar vi farvel. Ja. Nå er vi snart i porten. Mm. Nå skal du si ha det på en ordentlig måte. Ikke tulle og spjåke. Nei. Nei, konsentrer deg nå. Ja. Ha det. Takk. Jeg har vært utrolig. Egil? Mm. Ja. Føler du deg dårlig? Nei da, det går bra. Pustet så tungt? Det er astma. Igjen med porten. Ja. Tusen takk for en kjempehyggelig kveld. Takk skal du ha. Det har vært hyggelig for meg også. Håper du hatt det like hyggelig. Kan du ikke stikke noe mandag da, så kan vi finne på noe? Når da? Ja, nå kan du bare si ha det, Egil. Ja, ha det. Ha det. Ja.